Han startet firmaet før han var 20 år. I dag er han i flere hundre millionersklassen. Har kontorer i 6 land, og han presenterer seg selv her nå. Mitt navn er Jon Bøhmer, jeg er administrerende direktør i Skala AS. Vi er et softwarefirma. Jeg skal nå til USA for å signere en kontrakt som for oss har vært kroner over en 3-årsperiode med et firma som heter General Instruments. Datoen er den 10. februar. Ja, nå begynner jo du å bli minstepensjonist, 27 år. Ja, Du har i grunnen yrkeslivet bak deg. ganske store deler av mitt liv har vært eller mye arbeidsliv har vært bak meg nå, ja. Vi måtte legge inn en sånn pip på det utsagnet du ga oss på Fornebu i vinter, da du nevnte hvor stor denne ordren du skulle til USA og hente var. Hvorfor det? Nei, du vet, i high-tech-bransjen så er det litt hemmelighetskremmeri. Det gjør det litt mer ikke så spennende. I tillegg så var det kunde og styre i bedriften som mente at det var for tidlig å gå ut med informasjon. Men du dro for å få en stor kontrakt, fikk du den? Ja, det fikk vi jo. Det er klart. Hvis ikke så hadde jeg ikke stilt opp på TV. Da hadde du ikke kommet i dag? Nei. Hva innebærer den kontrakten? Nei, det innebærer egentlig at vi er det første firmaet i verden som får lov å være med å utvikle interaktive TV-løsninger. Interaktiv TV. Nettopp. Det skal vi komme tilbake til. Det skal vi. Skala heter firmaet. Hvor stor er dere i antall ansatte? Nei, vi begynte å tippe 70-grensa nå. Og av de så er det vel ca. 25 i Norge, og de andre er da i de andre 5 landene som vi er inne i. Omsetter for? En håndfull millioner kroner. Ja, nå har jeg skutt at du har vært flere 100 millioner kroner. Det er gærent, ja. Ja, ikke omsetning, men kanskje på verdisiden. På verdisiden. Du har flagget ut til Amerika. Ja, det er for å gjøre, for det norske miljøet er litt lite der rundt de tingene jeg holder på med. Kundene våre er jo amerikanske, og det er veldig mye som skjer derfra som senere sprer seg til Europa. Derfor synes vi det er naturlig også. Og i hvert fall for amerikanere er det viktig at vi ser det som amerikanske, selv om vi selvfølgelig er norske da. Ja vel. Det Men eierne sitter i Norge? Ja, de flesteparten av eierne er i Norge, ja. Ja. Jon Bøhmer, interaktiv TV, hva er det? Det er en teknologi som det brukes ganske vanvittig mange millioner dollar på akkurat nå på å utvikle i verden. Det har vel egentlig noe med at folk er litt lei av å sitte i sofaen og bare motta. De vil være med å aktivt velge ting selv. Interaktiv TV består egentlig noe så enkelt i at du har en boks som sitter på toppen av TV-en. En ny boks på TV-en? Nok en ny boks. Ja. Den boksen er litt spesiell fordi den ikke bare tar imot TV-signalene og viser den på skjermen, men den tar også imot signaler fra deg når du bruker en fjernkontroll. Jaha. Tar imot signalene og sender det tilbake igjen til kabelteleselskapet. Og dermed så kan du muliggjøre tjenester som for eksempel hjemmeshopping og andre type sånne ting du kan gjøre hjemme. Du kan si det handler potet- og fiskeboller via fjernkontroll. Ja, det er vel kanskje andre tjenester som kommer å være mer populært til å begynne med. For eksempel det som vi i dag kjenner som postordre. Det er jo mer elegant å kunne velge fra skjermen. Du får mer oppdatert og aktualisert kataloger og hva som skjer. Enn å bruke den som kommer i posten. Ja, jeg tror det. Du slipper alt det der med det som er direct mail. Da, kommer også til å komme til å gå mer opp i elektronisk form. Du slipper trykkekostnader, blant annet. Når får vi denne fremtiden i Norge? Nei, det er vanskelig å si, fordi vi er mest opptatt med, som jeg nevnte, en kontrakt i USA da, med General Instruments, som er den største leverandøren i USA på sånne systemer. I Norge så regner man med at den begynner med prøver i 95, og etter hvert da kommersiell utbygging. Norge er et stort land, så det vil ta en god tid for å bli ferdig med det. Men det er ikke noe sted i verden hvor dette er i vanlig kommersiell drift i dag? Nei, faktisk har vi vært så heldige å få den første kontrakten på standardsystemer, som er billig nok til at det ikke bare er for prøver liksom, i folks hjem, men det er faktisk for faktisk bruk. Nå leker vi at vi er i år 2000, Jon, og jeg sitter hjemme i stua mi, og da er faren din, og du er sønnen min. Og så er jeg litt lat, og så sier jeg at nå skal jeg til Andøya. Kan du ordne det via TV-en? Ja, i fremtiden vil det være vanlig å kunne bruke TV-en for å finne ut av mer informasjon. Vi kjenner jo tekst-TV i dag, det er jo et ganske kjent begrep. Dette er egentlig en videreutvikling av det, der du får bedre kvalitet på tjenesten egentlig. Så vi kan se hva vi kan gjøre for noe. Vi kan starte opp her nå. Vi har lagt inn en prototype på skjermen her, og vi kan nå få signalet hjemme i de 1000 hjem. Skal vi se. Der, ja. Da har du en hovedmeny som gjør at du med fjernkontroll kan gå mellom de forskjellige valgene og velge forskjellige ting. Vi ser at vi har TV-guide og forskjellige ting der. Det står Jon der, det vil jeg ikke ha noe av. Nei, vi skal gå inn og forandre det, for akkurat nå står det jeg inne som bruker. Vi forandrer det til Tande P, for du har helt
helt andre preferanser i å se på TV enn det jeg har. Du liker litt andre programmer enn jeg gjør. Og ikke minst så har du en annen konto når du skal kjøpe ting. Ja, for her handler det direkte om penger, altså. Ja, her ser du hva du har disponibelt. da. 12 547, ja. Ja, Ja, men det holder vært en tur til Andøya, det. vi får se om det rekker. Vi kan prøve. Ja. Så vi går ut av den igjen. Nå er det Tande P som er brukeren, ser vi. Og så går vi inn på guide. Og der har du forskjellige tilbud. Altså vær, fører, uttider, kino, restaurant og andre typer ting. Så vil gjerne se på kartet nå hvor Andøya er igjen i forhold til Oslo. Ja, da velger vi fram Norge. Og da er vi i Oslo nå. Vi får gå litt lenger nord. Så vi beveger oss nordover, og så velger vi Nordland. Og i topp Nordland, der har vi jo Andøya. Og sånn ser det ut der. Der har vi Andøya. Ja. Skal vi booke en billett, kanskje? Da går vi på shoppingbiten. Og da kan du velge to ting. Enten da kjøpe en flyreise eller Ja. hotell. Nei, vi tar flyet først. Fly først, ja. I dag, da, som er lørdag, så har vi da avgang klokka 8. Den har da allerede gått, så vi får velge noe i morgen. Da drar vi i morgen. Vi drar til søndag. Da kan du velge da, hvem du vil ha. Ja, Halv ni, midt på tre. dagen der, 15.00. Ok, da tar Ja. vi den. Da velger vi den. Og så taster du da inn personlig koden, akkurat som du tar penger på Minibank. Jaha, Så legger du ned 4 sifferne ja. du har der, og så får du da opp litt forskjellige valg på priser, selvfølgelig. Jeg skal frem og tilbake. Det er en minipris der nede i bunnen der. Ja, da Ja. tar vi den. Greit. Konto er da belastet. Og nå får jeg billetten altså i posten. Den blir tjeneste til posten. Flott. kan hente Eller må den hente på Fornebu, da, tenker jeg. Ja. Eller det blir ikke Fornebu, det blir Gardermoen. Ja, der har du ungdommen igjen. De er så glup, altså. Jeg ligger foran deg en meter hele tida. Jeg blir så lei av det. Vi går videre. Ok. Hotell, ja. Hotell, ja. Vi klikker på det. Og på Andøya så har du da 2 tilbud, ser jeg. Ja, det tredje brant ned for et par dager siden, dessverre. Ja. Så dette er up Det er to date. oppdatert, ja. Men Rorbu nå på høsten er jo ikke så særlig. Jeg tar Hotell Andriken. Ok, da velger vi den. Og så er det da Enkeltrom. Enkeltrom, ja. Greit. Du er jo én person. Én person. Ok. Og inne med Og koden mye igjen. penger forlater Her kontoen. sklir ut av kontoen. Ja. Det er bra. Og Pris per natt, ja. Ja, på antall netter, En skal natt blir det. en natt, ja. Da velger vi det. Konto er igjen belastet. Været der oppe når jeg kommer dit i morgen, kan jeg få vite noe om det? Ja, det kan vi få. Vi går tilbake til menyen der vi har alle tjenestene rundt Andøya. Vi kan gå på været, ja. Og der er det jo oversida, da. Ja, ja. -2 grader. Kunne vært verre. Det er jo lette, lekre skyer, dette. Så vil jeg vite litt om Andøya, så at jeg er litt forberedt når jeg kommer dit. Ja, da kan du se på temaer som historie og natur eller næringsliv. Jeg er jo for tida veldig opptatt av næringslivet, og jeg har hørt faktisk at på Andøya så er de så fremtidsretta og så IT- og romfartsorientert, så det tror jeg vil se på. Da prøver vi det.